Jørgen, når skal jeg ta den der spruten? På til helvete. Han har skorøyk, ass. Hæ? Jeg stivna som en strakk som en dom. Vi slår unnenifra. Er på TV-en? Da skal vi egentlig ha dritt litt. Viderekommende er den her. Det er for de som har hår under beina. En for alle, alle for en. Glem det. Hver mann for en sjæl. Hvordan går dette her i dag, Thomas? Det går fint. Det er så fint nå. Det blir ikke bedre. 10 minus og strålende sol. Perfekte forhold. Jørgen, når skal jeg ta den der spruten? På til helvete. Ja, dermed er stafettvirken i gang. Et uvel i starten allerede. Det er bare å ta det med ros. Alle kommer seg hele tiden over startstrek i alle fall. Det kan være greit å få alle over der. Og klær, lur og våtter. Det tok litt tid. Og da jeg kom ut, så var det plutselig borte. Her blir det Frank, da. Jeg vet ikke om han gikk tom rundt 6 kilometer. Hæ? Hvor er det her? Hvor er det? Da sikrer dere. Da som Bjørn Erik, alltid smilte kamera. Ja. Nå er jeg får på det vi tror er riktig festesmøring. Vær ikke så jævlig nøye, for Line har en sånn slepen teknikk. Så vi smører så tynt vi kan. Vi har ingen kvalitet. Det er riktig. Det stemmer. Og de så jo selvfølgelig på torsdagsklubben i går i stedet for å smøre ski. Derfor står vi nå ute i 15 minus og smører ski. Mens alle vi andre, vi smørte inn i en varm smørbue i går kveld på hotellet. Torsdag. På til helvete. Den. Får du mye poeng for smøringen der, Roy? Ja, det er det jeg sier. Vi har en kåring i Abaks nå hver måned som heter Månens kompis. Nå har jeg og Jørgen snart smørt 20 par ski, så hvis ikke vi blir Månens kompis. Men det er selvfølgelig, det kommer an på hvor bra det blir, da. Er det jævlig dårlig ski, så blir det ikke noen kompis. Hvordan har forberedelsen vært til Birken? For meg personlig? Ja. På til helvete. Men det skal nok gå fint ennå. Du gleder deg. Psykologisk forberedelse i stedet, mer enn noen annet. Ja, det skal bli rolig. Nei, men også jeg mente som hadde deltatt i år. Det er noen, da må du prøve. Det er de som ikke vet hva Reform 94 er. Ja, vi gjør det. Det er så deilig. Jeg gleder meg. Det var viktig til å gå nå. Og det er så fint som nå, så blir det. Ja, nei, jeg gleder meg. Siste nervelager. For den som ikke har satt opp skia før nå. Fjelltur? Etappe. Andre etappe. Andre, ja. Smøringen er på plass, og formen er inne. Jeg vet ikke. Jeg har overlatt smøringen til noen andre, og så formen er ikke helt på topp. Psykisk er jo veldig bra. Jeg har avslappet. Jeg tror det er veldig lurt. Vi er liksom... Vi slår unnenifra. Vi er liksom litt på defensiv, men altså... Skal vi se. Jeg har ikke noe tatt det. Ja, grimmene. Eller? Nei, det holder med på det der. Jeg har drikke, jakke, våtter, lue. Og litt ekstra drikke. Og mat. Og barer. Og smørning. Herre! Han skal jeg bort og veie. Han har skorøyk, ass. Hæ? Jørgen, når skal jeg ta den der spruten? Den er på TV-en. Det er kokain rett på drikkevaska. Det går veldig på utsida, da. Ja, det er jo ok. Dere er stille bak her, gutter. Er det nerver, eller hva er det? Nei, det er nervene. Det kommer etter hvert. Kjent nervene litt på jobb, da. Når du får satt seg ned og tenke litt, så... Nei, får jeg ikke få startstreken. Da stiger sikkert pulsen 20 ganger med en gang. Da skal du egentlig ha dritt litt. Da er det for sent. Egentlig dritt litt og trent 100 timer til. Og...
Sånn, det må... Energidrikk, links, hvit og vann. Og det her er superenergidrikk, ordentlig, ja. Som vi trenger. Ja, det energidrikk. Kan du blande det med den? Nei, jo, da blir det... Det her vann. Det kan bli litt for mye sukker også. Viderekommende er den her. Det for de som har hår under beina. Hår mellom tærne. De som har hår under beina, faktisk. Der. Da ser jeg. Formen, jeg er veldig skeptisk. Skia da? Ja, skia har jeg ikke prøvd om. Det tror jeg er bra. Gleder du deg? Ja, vi må jo gjennomføre. I dag, klokka 10 minutter over 10 altså, så starter alle samtidig. Og gjelder det også, for å gjøre noe dårlig det. Og det finner selvmøtene, så det er ofte når vi skal ha det kanskje. Du er så usikker som du finner der. Ja! Spør Alsgaard. Ja. Bon var en for alle, alle for en. Bon, vi var ute. Glem det. Hver mann for en sjæl. Er du lada, eller? Lada, klar. En tolv for lite som vanlig. Men du har trua? Det er trua. Det er galt nok i hvert fall, kjenner jeg. Det er tryggskuttet å få de tips og råd som Birkebeiner løper. Det er ikke lenger i september som det har vært de første årene. Nå er Birkebeiner løper flyttet til midt i juni. Og allerede 2. juni så er det klart for landeveisbirken på sykkel. Cirka 17 mil fra Rena. Vi har tidligere i dag anbefalt både solkrem og kulekrem. Kan jeg kjøre med deg? I alle fall for de som skal gå neste etappe fra Skransasetra til Karstad. Hvor langt skal du gå? Vil få en fantastisk tur der på 18 kilometer når du kommer litt opp i høyden. Fantastisk utsikt, blå himmel og sol, og virkelig kan nyte en fredag på fjellet. Dette tror jeg blir bra. Opp til Skransasetra så er det litt sånn jevnt og trutt oppover i 9. Hva sa du for noe til? Bare for litt lipgloss. Kullekrem. Solkrem. 12 minutter til start. Og flysa for å komme inn i startfeltet. Den finner vi. Det går bra, Thomas. Blant annet tida på å sjekke dataskipen på ankeren. Den skal overlevere til neste mann eller neste kvinne på... Når du kommer tilbake til bilen, da få med flere lag neste år. Ha en god tur og en fin dag. Ja, dermed er stafettvirken i gang. Et UL i starten allerede. Det er bare å ta det med ros. Alle kommer seg helt inn over startstreket i alle fall. Det kan være greit å få alle over der. Og at det er flott tur til straff av en god fiskebeinopplevelse. Og som følger det. I dag så må dere bare nyte sola og føre fantastiske løyter. Hvorfor står du her nå? Nei, altså, det var sånn at jeg skulle jo egentlig vært på den bussen da. 3,5 kilo skal sekken veie, og i den sekken så skal det være varme, gode, tørre klær, eller ur og våtter. Og det tok litt tid. Og litt å drikke, og litt å spise. Da jeg kom ut, så var den bussen borte. Lag. Skippen skal plasseres på venstre ankel, så langt ned som mulig. Skramstadsetra andre etappe, nå begynner det å bli hardt. Nå får vi tråd til. Hei, mor og deg. Vi ber om at ingen driver og prøver. Her blir det Frank, da. Jeg vet ikke om han gikk tom rundt 6 kilometer, så var det bomt opp. Da spurte han om jeg kunne dra, og da hadde han ikke noe mer igjen, sånn. Han hang på litt, og så var det pappa han opp. Nummer 4 er meldt.
Lag 75 meldt, 75. Lag 432, lag 23 meldt og lag 288 og 40.000. Lag 434 og 281. Og så trekker du. Og så 78. Oi, hvis du mener deg, nå trekker dere ut. Slutter vi må. Så bra! Kjempebra! Ha det bra, Magnus. De som kommer nå begynner å bli sliten, så det viktig at dere som står og venter, gi dem et signal, rop, vink, sånn at de finner dere så fort som mulig. Og du kom et par minutter bak veien. Jeg ikke med. Jeg stivna som en strakk som en dom. Det ikke noe skyld på det. Det ikke noe skyld på det. Kan ikke gå ut med skyld. Egentlig så er det aller mest. Siste meste er da 64, 443, 44, 300, 93 og 290. Lag 307 er med. Det er viktig å bli viktigere og viktigere. Knallbra! Lag 307. Det er veldig bra, Cecilie. Lykke til. Takk. Lag 302 er med. Ja, så. Er vi klare? Her har vi. Ja, vi kan gå til buss. Hvor er Magda? Cecilie også går. Har du plass til alle, eller? Hæ? Lag 4 eller 5, eller? Men jeg er litt misfornøyd at jeg gikk på samme som i fjor, altså. Nei, det er mye troere før, vet du. Ja, det er veldig godt. Du er helt sikkert tomt. Hvordan var det å gå, da? Nei, det var veldig tomt. Men heldigvis ikke bakklatte, men det gikk jo ikke forover heller. Så det var... Men kullekrem og brunkrem, alt det satt? Alt satt, vet du. Vi gjorde det, så jeg tror ikke jeg blir mye på hvor mye sol på meg, ja. Altså, dekket det hele veien. Nei, det var kjempebra. Det var veldig, veldig moro å være med, da. Veldig moro. Fia var greit smørt, de var tråd. Ja, de gikk nesten ikke fremover. Jeg får skylde på skia. Velkommen til Skramstad Setra. Da begynner jeg da. Hvordan var løpet? Faen var det, det var mye jobb, jeg vet hvordan. Ordentlig? Ille? Ja, riktig ille. Men ja, du vet at det var godt, så vi får vel si hva tiden sa ja. Takk. Hvor kjente du det verst her? Ja, det var oppe i midtfylle. Jeg gikk jo til etappen. Og det var en frisk bakke, men det var greit. Det var en kramp i leggen som ga seg litt sånn etter hvert, så det ble ikke så gærent. Fornøyd med turen? Ja, så tok jeg så kruset jeg inn siste etappen og koset meg i solen etterpå. Nå er vi i mål. Ja, takk for det PQ. Ellers så vet jeg ikke om jeg hadde kommet i mål. Han gikk og pesa meg. Det var tungt på pusten med så, når det var så kaldt. Det var virkelig en utfordring. Og da med såpass mye staking, det var juge, vet du. De sa bare nedover, så var det bare oppover nesten. Og da med betennelsen i en skulder, så var ikke det så enkelt. Sånn, jeg kom i mål. Du har blitt litt lurt med andre ord. Veldig blitt litt lurt. Jeg gleder nesten ikke å snakke. Jeg har vært helt. Hvem gikk den beste etappa? Jeg. Blodet kom på annen plass, da. Hvem var mest sliten? Det var han. Det er nok meg. Det var han. Og hvem var piggast? Det var meg. Det var Maria. Nei, det var ikke. Gratulerer med annen plassen, alle sammen. Takk skal du ha.